Upgrade today. Va? Vuoi? Ci lascia sola. Chi?
My team and I always had trouble managing our tasks until one of my colleagues found Monday.com. Alrighty, ladies and gentlemen, welcome back to Find the Doorbell, the sequel to the Find the Button map you may have seen a couple weeks ago. Dolphin Dom, incredible map maker, he made that map, had a lot of fun with it, he's made a sequel. Except this time, instead of a button, there's a doorbell, it makes a ring. That's kind of cool. Now today, before we get into all of the action, I want to quickly announce season 5.2 has just launched for my official merch. We've got the Galactic Bolt. We got a zip hoodie and some bracelets. If you guys want to check it out, link in the description if you guys want to support the channel and pick up yourself some awesome threads. And yeah, today we're here with Boomer as well. If you guys want to check out his channel, I'll leave a link in the description. We're going to go ahead and complete this whole map. If you guys want to play it for yourself, here is the island code. And of course, make sure to check out my boy Dolphin Dom, who will also be linked down below because he made this map and it's very epic. Let's get it. Level one, Boomer. All right, level one. It's kind of like a little bit of a space station theme I'm getting here. You know what the doorbells look like, right? I don't know how they open up the next level. I think it's just like a trust system. It's like, you know, you've beaten the level. Because last time you'd hit it and it would break it and open the door. Can they just place like the actual small doorbell item like anywhere? Like the little object? I believe that button? Is the... Yes. I believe that is how this works. And you'll know, and the thing is, they can shrink it too. Oh, no. So, this could get harder than I initially thought. Which is why you should definitely subscribe and like both our videos because we're working hard. How did you get up on this thing? Oh, okay, there we go. I use a tire, yeah. There could be careful, doorbells on like the roof as well. Okay. I think you might be right. Wait, how'd you make it over there? I got blocked. I got stuck. I got stuck, Boomer. I got stuck. I thought the button was around here. No. I have to hit respawn. I didn't check around it. I just went straight to the corner because that's where I assumed it would be. Okay, so Dolphin is around if we do need hints. Oh, I haven't checked this area yet. I know what it looks like. I know what it looks like. A button. It's just like a little rectangle, right? Yeah. Like rectangle. Okay. All right, you ever do that when growing up, you ever think anything where like you really want a snack or your mom tells you to get something in the other room and it's not there. But then you tell your mom it's not there and she shows up and she looks the exact same place that you just got done looking and it's all there. Of a sudden it's yeah. Yeah. No, I've definitely been there. Oh, it's over here. It is here, Boomer. Oh. I'm so sorry for saying it wasn't here. You were right from the get-go. All yeah. Right? It took two tries, but you had it. Remember when I said he could shrink it? Yeah. He did just that. Right. Yeah, like you're like jittering up and down right now. Try walking really? On like the side of it. Yeah. Is that better? You're not jittering anymore. All right, let's give it a shot. Oh, there you go. Nice. Nice. All right, so have a look where he's put it. Right in there. Oh my gosh. Can't believe he's done that. What? Like, look how small the button was. But if you do it's hover fine. Over it, it like highlights. It so there's that. Dough. Yeah. Glad I didn't turn off that HUD. All right, level two. Oh, look at this mini football field. That's actually kind of dope. I feel like this one, there's not a lot of places for it to hide. I feel like a crack in the bleachers would be ideal. Yeah. Like, to put it. It would blend in. Wow, the guests are losing hard. 721. Could it be on there? No. What about, like, the back of a backboard? Oh, wow.
I didn't even see the giant scoreboard. Huh. Drill, maybe? I feel like we should have found it by now. Wait a second, was it in this sign? That would be a good spot to put it like in like a sign. Wait, what about, oh, imagine just in one of these panels on the lights. That would be such a sick spot to put it. I think the car, like a detail on the car would make a lot of sense. Like a light or something maybe? Yeah, like a little like panel on the car that's just now like look at that. That could be a bell right there. How's the button hidden so well? It's cause this map looks so open. Like as in everything is easy. But we can't find it. What? What? Wait, oh, I thought you got up there. I just found it. Where? What? On the screen, right there. What? What? Can you click it? I had it pop up for a second. I can't click it. You jump on me for like half a second. I don't think that works though. I don't think it works either, but we found it. There we go. Did it ring? Nice. I didn't get it. Did you? Somebody ring the damn bell. It's so small. How are we ever meant to find that? That's disgusting. Dolphin Dumb should be like ashamed of himself. The bad part is you checked the score and then I admired it. I was like, there's no other place left to pop from this. So on a cool. Light. We don't need to touch it. I touched. Oh, there you go. You got it. Nice work. Nice work. All right. Well, that was just torture. Okay. Right. Well, now I'm upset. You found both officially. Oh, this looks dirty. I gotta click the buttons. Yeah. This looks dirty. I'm checking all the lockers right now. Because it is blue. I reckon it is a locker that it's on. Everything's big. I don't like this. And the button's gonna be so small. Maybe the button's big. Who knows? No, I don't think it is. Oh, there's so much things for it to contrast against. It's actually kind of cool looking at all the props in. Don't forget to jump and check on top of the lockers too. Sorry, I didn't mean to cut you off there. Wow. Yeah. No, facts. Behind walls as well, like something could be. Not exactly flush against a wall and you could fit it in there. I'm so. Oh, dude, he's got like a little teddy bear stuck. Stuck in a web up in the corner. That's creepy. Cruel. Yeah. What about kids' desks, like underneath their desk? Jeez, dude. Why is this desk floating? Dolphin, what's going on here, mate? Lazy. Underneath a chair? Oh! Don't tell me you found it already. I found it! Yeah! Okay, super cool if you found it. Where is it? Like, right here. Get up here. Whoa. Yeah, right? Yeah. Is that meant to be the button? You'd think not, like maybe it just got placed there accidentally. Like that's an extra one, maybe? I don't care, dude. I was told to find a button, I found a button. You know what I mean? Like level cleared. Done. Alright. Okay, this place looks interesting. Nice little gas station. Everything big again. Damn, I like the scaling on this. So cool. Yeah, it makes me feel tiny. Oh, I think I found the button already. No, I didn't. Don't worry. I was gonna say, that would have been no fun. Runner. Yeah. To be fair, if he's making all the buttons, that's pretty consistent on how small he's making them, so be afraid. Yeah, I'm trying to check like inside the vehicles. Oh, that would make a lot of sense, yeah. Oh, I found it. Got it? What do you got? Yes. Inside the truck? Yeah, kind of. Hold on. It's like in the smoke pipe. Wait, what? Oh, wow. How did you find that, Boomer? I was trying to look inside the cabin of the truck, actually. Oh my god, this is why we play with Boomer. Wait, can you ring it, though? I can't ring it. It's not... Oh, I had it. Oh,
Got it. There we go. You gotta find the right angle, you know? Damn, nice work, Boomer. That's a hard one. Jeez. I was scared. Scanning like the rims of the truck, even just going around. Well, that's what you gotta do, though. All right, so the grass. Oh, he likes to hide things in logs. So just have a look in the logs. Yeah, this is not. There's too much foliage. Is that a dolphin characteristic? He likes to hide things in logs. There's a lot of logs here too, so be careful. These kayaks look sus. I don't see it though. Did you ever like when you were in school play those I Spy books? Oh yeah. Like, and they were like, you had to find like a certain amount of things. It'd be like, find this, find that, find that. It's like I Spy. Yeah. They were the best books ever, dude. I love those books. I'll say, we actually like, you know, like I'm sure you guys did in Australia too, like book fairs that came around. And like the new I Spy would come out and everyone would be like all over that. Yeah, dude. No, that's actually legit. You got the new I Spy, you were cool. Yeah. We used to like swap and then we'd be like, yo, I found this last night. I'd be like, no, where is it? And then you point and they're like, oh, no way.
What are the chances this guy knows to go through the sniper? Got him. Yeah, I'll bomb push. Hva heter du? Vi kommer til å bli streamsnappa, bare så du er klar over det. Så blir det ikke sett på, men ja. Jeg, Kristoffer, hva tror du? Jeg kommer til å gråte. I dag skal jeg legge video når jeg ragequitter, holdt opp å si, når jeg tapper den der. Dere som ikke vet det, jeg tappte en pickaxe-fight i går. Jeg var i finalen, så. Jeg kommer til å få tår i øya i dag. Ja. Ok, Johanne, jeg kommer til å sende deg en ny friend request etterpå. Hvilket hus dropper vi av? Hvorfor det her? Herre min, jeg er så redd jeg nå. Jeg bare så det var en pompebade, så jeg løper rett og bader for å få den. Men da er det noe jeg kan beskytte meg med. Jeg har en pompe der, så ja. Her, har du en pompe. Jeg droppet pompe der, ja. Åja, det var noe som, ja, skulle stå der som kjøpte, ja. Koselig det da. Jeg regner med at jeg er død nå, bare sånn, at du vet det. Det er noen, yep. Det er noen på oss nå. Begge er nok død. Deilig. Det der var teamwork, da. Det der var teamwork. Jeg tror jeg hittet 95, og så bare kom det over her. Wow. Det som er at folk ser jo hvor jeg er, vet du. Det er litt trist, men same shit, vi gjør det. Jeg skal spille på den brukeren her, til dere som lurer på det, men jeg har autodeslet en friend request, sånn at jeg får lagt til medlemmene. Run. Kan vi bare late som det ikke skjedde? Åja, var det din? Ja. Åja, jeg må sånn, Ja, ok, ja, nå så. Og så igjen. Åh, vent, jeg får bytt. Vent, jeg dropper på dynamitt. Ja, ja, jeg har sikkert lurt det. Jeg liker å gjøre dynamitt nå. Ja. Ja, ja, Yasmin, Sako, tusen takk for at du valgte å bare, eller Siko, tusen takk, sitte så bryst på deg. Jeg liker faktisk Limats, akkurat som om noen bare har devet her. Ja, ja, takk for meg, så har jeg trengt det. Hva ligger det der da? Hunting Harvey. Han er min! Nei. Okay. Det er greit. Det er god sniper igjen, vet du. Det er god til det, men det er bra. Det er på PC-en, Tale. Hvordan får man mod? Hvordan får man mod? Knapper du noen? Ja. Knapper du den? Nei. Ah, ok, men du gjorde noen mod. Får du på fødselte? Hvor er det de er? De er i bildet. Ja, det er meg da. Ok, da stikker bort da. Ant Junior, Ant. Tusen takk for at du valgte meg rest. Det står pris på det. Jeg trenger litt hjelp, jeg. Er du der? Ja. Og så går jeg bak. Ja, jeg er død. Jeg er død. Det er egentlig ikke skjønt. Jep. Om du klarer det alene. Nei, om du klarer ikke det. Nei! Ja, jeg fikk ikke...
han er norsk sikkert. Kan hopp to ganger og danse hvis du er norsk. Han er jo sånn pro du da. Han er jo 80 gilt liksom. Nå er jeg så kom igjen og null. Ok, ja, men vi skal straks ha... Blir det premie på kompetaler? Det blir shoutout til vinneren. Ok, nå ringer jeg han duden. Det er du som har lagd mappet. Halla. Og han naper igjen. Kanskje han... Hallo? Vi er i St. Paul med han, hvertfall. Bare vente på at han svarer, da. Ok, jeg svarer sender friend request nå, Leggy. Eller hva du heter. Til dere som er medlem, ok. Til dere som er medlem, ta og send hva dere er på Fortnite nå i chatten. Og så send meg en friend request i tillegg, for nå kommer jeg til å skru på sånn at dere kan sende en friend request. Dere som ikke er medlem, det er ikke ut til å prøve å sende meg friend request, så jeg kommer ikke til å accepte. Fordi først skal jeg accepte alle medlemmer. Så dere som er medlem, send meg friend request nå, og skriv hva dere heter. Lea Sofie, jeg tror jeg har sendt friend request til deg. Hvis dere har meg som venn, så trenger dere ikke. Og har du lyst til å bli medlem, så er det bare å bli medlem nå. Ja, du er på friend requesta mi, Lea Sofie, står det. Du heter Hobby Funny 106. Der ute, nå hører jeg deg. Ja, ok, nei. Jeg bruker det nå. Forresten... Ja, du har sendt deg et invite, men du har ikke svart, den da. Og jeg har ikke det, nei. Nei. Ok, da skal vi fikse. Klasj online! Velkommen, velkommen. Hyggelig å ha deg som medlem. Frida Supergirl. Oi. Sånn har jeg sendt til deg, Lida Supergirl. Er det en medlem som er i chatten som jeg ikke har sett da? Ja, så skriv det hva det heter og sånn. Gabi Gabriel. Jeg har sendt til deg nå, Johanne. Halla Clash Online. Utrolig hyggelig at jeg er medlem. Sett så pris på det. Er du andre medlem? Nei, du er nytt medlem. Fett. Jeg vet ikke om alle bare prøver å bare sende meg friend request. De hjelper ikke. Ok, jeg bare sender en... Night Diamonds. Ja, jeg ser. Sorry, men jeg kommer til å fjerne venner som jeg ser ikke er medlemmer nå. Fordi de kommer til å prøve å joine bare for å... Ja, og da tar de medlemmer sin plass, vet du. Men Clash Online, tusen hjertelig takk. Utrolig glad deg at du ville bli medlem. Hvordan blir man medlem? Jeg kan vise dere veldig fort nå. Hvordan dere blir medlem? Når du er på kanalen min, ja, der dukket jeg opp. Det er bra. Her står det... Ja, jeg skal gjøre det. Eller du kan sende meg invite. Men her hvor du står abonner på meg, står det også bli medlem. Der blir du medlem. Hvis ikke, så kan du trykke på den S-en i chatten, og der står det bli medlem. Og en annen måte er at hvis du er på kanalen min på banneret, så er det en link her. Hvis du trykker på bli medlem, din YouTube-bilder på greia mi. Der går det an å også bli medlem. Så det er mange måter. Der, sånn. Så først, før vi starter kompetaler, så skal han bare vise meg mappet bare. Vise meg rundt, og så skal vi bare fikse de småtingene før vi starter. Bare sånn. Nå kan jeg joine deg. Åja, jeg joinet feil, ja. Hvem joinet du? Jeg joinet deg. Nei, du gjorde akkurat når jeg joinet. Åja, ja, men hva heter du igjen da? Jeg tror han har feil, ja. Simon Farin, jeg skal legge til. Nei, jeg er bare enig party. Tusen takk for 1100 kaptein. Du kommer på at jeg har found hobby, eller Simon Valin. Har du sendt meg en... Har du sendt meg her, da? Tusen takk. Disconnecte, ja, du som er slutt, tusen takk. Clash Online, hva heter du? Ja, hva er det du? Jeg kjenner, jeg visste, nei, jeg kjenner. Du kjenner ikke noen på hår. Slokk, velkommen skal være, så ble det en gang mer. S,
Er det Janot? Ja, ja, det meg, det meg. Åja, ok, men det begynner jeg feil sånn da. Ok, bare ta på creative og så. Nå skal han bare vise meg mappet dere. Vi starter ikke helt enda, vi starter nå straks. Vi er på private, ja. Ja. Elia, jeg kommer til å ha vært med dere og sånn. Gjør det. Nick Jonas, velkommen til å være. Hyggelig av deg, gammere. Tusen, tusen hjertelig takk. Felix Jørgensen, velkommen til å være. Utrolig hyggelig av deg. X-Bissel, det er liksom, alle kan være med, men medlemmene får først rett. Så alle medlemmer som er her får joine først. Og så får dere som ikke er medlemmer prøve å joine. Hvis vi har noen ekstra plasser, så blir det de som ikke er medlem som får skjønne. Smøla-gang, velkommen skal være. Hyggelig at jeg vil gå med dere. Men de som er i kongenballet vårt sett, som blir med. Nå er det de som er medlemmer. Og det er deg, Elias, som er en lille pancake. Ok. Vi kommer til å raide til slutten. Ha vært abonnent siden du spiller Minecraft. Kult. Ok, er det den? Ja. Ja, ok. Ok, jeg kommer til å bare putte for å se meg her, dere, så at dere ikke ser nappe, ja. Ja, fordi du burde helst ikke la dem se her på en da. Ja, ja. Kan spoile litt. Kan du, og jeg kan gi deg ditt permission. Ja, hvis du gjør meg det, ja. Jeg legger deg til nå, push online. Dans og sånn. Jeg kommer til å ta den, det er bra. Så da til dere som, ja, vi starter straks, så jeg må bare se gjennom nappet. Jeg har sendt flere kasser. Jeg kan spørsmål fra mange andre. Ja. Ok, så du starter her, og så skal man inn i en av dørene. Ja, den, alle velger, de fyller opp en bil, og så kjører man ned. Så det er litt flaks, eller ikke klar. Du kan bare se litt. Ok, så det er ikke noe sånn trap i første dør? Nei, men hvis du ser her. Ja, du snakker kanskje for eksempel til de venner. Hvis du kommer hit. Ja. Så den er der. Åja, åja, så det er, man må ha litt løkk også da, man må det. Ja, det er litt løkk, og så her er det sånn parkour, så det kan være siste mann som ikke klarer det, dør. Vent da, ok, ja, deilig, det var veldig fint parkour. Jeg har klart parkour da, så det går bra. Ja, ok. Nå kan bare fly videre, jeg vet da, jeg vet ikke hva. Og så åpner man dør her liksom, ja? Ja, man skal egentlig åpne, men jeg kan ha en lås, så det slipper. Og så er det her da, her er en parkour også. Ja. Det er litt da. Hva skjer hvis man faller ned? Da er man død for godt, eller? Nei, det er også første gang du ser den her. Kommer man seg opp igjen da? Ja, det gjør man. Ja, man kommer seg opp her. Ja, bare må gå. Og her er også siste mann. Man må gå litt om meg da. Ja, ok, det er bra. Ja, den siste sånn. Jeg har klart den her også, så jeg vet ikke. Ja, men hvor er utgang-greia liksom? Her. Ja, ok, så den døra der. Nei, den er her. Åja, hvorfor er det død? Ja. Det lyr. Lyre ting. Ja, ok. Ja, så går man ut sammen og ser. Ok. Ja, og så klassiske tingen. Skjønner du? Ja, ja, selvfølgelig. Nå er det klassiske. Nære 9 år, ja. Så bare prøvd. Så er det ut her, ja. Og her er det... Man kan skyte litt, da. Så man går sånn her. Men helst vent alle ferdig med en greie, da. Men egentlig skal man gå sånn. Men selvfølgelig så blir de jo presset av til sidene når veldig mange løper på en gang. Oh my god. Ja, men her er kanskje litt vanskelig, så jeg kanskje skal jeg dette her til å gjøre den litt lettere, liksom. Men se her, hvis du dette her. Så får du på å røde på nytt, eller? Nei. Ja. Åja, ja, ok, kul. Og Christian, falla. Den ene er farlig, og den andre ikke farlig. Ja. Og så er jeg her igjen. Enda som greie. Ja, er det liksom... Ja, jeg skjønner, ok. Ja. Det er sånn greie. Også her skal jeg med... Skjem videre. Her er en grappler-greie. Jeg skal ta en. Ta på seg bussen. Ja, ta på seg bussen. Og så skal man opp hit. Så skal man grapple seg til mål. Ja, og så er det første mål til mål. Ja, og så... Så ser jeg på andre siden. Ok, dere, vi er straks ferdige. Vi skal starte kongenballer nå straks. Beklager hvis dere må vente. Forsvendt indie. Hvis du ser opp. Har du ikke spurt meg på hvorfor du ikke det? Ja, ja. Nå, se opp her. Nei, kom hit da. Se opp her. Oi.
så kan man det der da. Åja, oh, ja, det er jo å, trist å komme i mål, og så bare... Åh... Ja, ok. Jeg vet ikke hvor lenge dere har sett skjermen din, jeg er så dum. Ja, ok, men ok, greit, nice. Ja, da vet jeg, det har vært veldig den siste, ja, men ja. Livet kan vi slå private, hvis du vil. Ja, vi skal gjøre det. Ok, folkens, nå livet, jeg vet, jeg søler meg. Et minutt, ja, ok, så dere har sett en god del. Ja, ok. Ja. Jeg har sett litt for mye. Ja, dere har sett litt for mye, ja. Ok, bare den siste, ok, det er bra, bare den siste. Ja, men da er du litt klar over det da, når du kommer i mål, så kan du ikke så pass på. Ja, ok, bra, 1000 subs for no vids, I'm inspirat, Mathias Lien. Ok, bra. Ok, nå skal jeg bare ta og noen som vet egentlig hvordan man får bare medlemskap. Jeg er så noob, så jeg vet jo ikke det. Nei, det vet jeg ikke. Nei. Ja, nå skal jeg i hvert fall legge til medlemmer da, men vi har ikke så mange... Ja. Si fra når jeg skal slå private da. Ja, jeg sendte deg nå friend request. Ole Kristian, jeg setter deg nå. Skal vi se, BGK, 74, velkommen, utrolig glad deg, og velkommen å bli medlem. Jeg legger det til nå, så skal vi kjøre på. Jeg må bare... Jeg måtte bare mise. Vi må bytte bruker. Nei, jeg har tenkt å lage videoen på den brukeren her. Faktisk. Så lenge jeg har ikke noe sett hele mappen da, så går det bra. Ja. Det er bare sånn, oh my god, så vet alle hvordan det skal gå. Ja. Tusen hjertelig takk. Jeg setter så stor pris på at du ville bli medlem med BGK. Tusen hjertelig takk for å komme til å være The Old School Gamer, Halla. Ok, skal vi se, er det noe vi ikke har fått med? Skal vi se, jeg tar og legger deg til nå. Snom, hva heter du? Så skal jeg legge deg til. Nå sendte jeg til deg BGK, 74 jeg sendte deg nå. Potion World, velkommen skal være. Hyggelig av deg å abonnere. Ok, til dere som er medlem og sånn, som ikke... Jeg har lagt det til BG... Eller jeg har sendt deg friend request. Til dere som ikke... Hvis jeg ikke får det til å liksom komme opp da når jeg sender deg friend request, så ta og skriv hva dere heter, og så sender dere meg friend request, så finner jeg dere på de nyligste, for jeg tok og restartet den nå. Så Simon Wallin, du må ta og sende meg her, og så, jeg, og så må du si hva du heter på den liste som kommer opp her, ok? Felix Kla, takk for at du valgte med deg, så finnes du med. Ok, så starter vi straks, beklager ventetiden. Så sendte jeg til deg. Men jeg skal bruke support og creator i detalje. Ja, ok, er det noe med hobby du heter, som kommer opp her? Den er på H, det dukker ikke opp noe hobby her akkurat. Blikser, det får komme en Q&A om jeg har gått på skolen langs. Winnieboy, velkommen skal være, hyggelig at jeg er veldig gammere. Når du når 25 000 meter, så skal vi ha Q&A-video, så det er bare å subbe. Nei da. Og så blir man medlem. Du blir medlem ved å trykke på bli medlem, så skal vi se deg på medlemskapen. Ok, ja, vi får ha jeg alle medlemmer som venn nå. Men nei, dere tenker Discord, vi snakker in-game. Jeg har sendt deg Ryzen om. Jeg tipper at det kommer til å dukke opp. Fordi jeg har sendt deg på den her. Hvis du ser her. Hvis du har lyst til en ny friend list. Kasper spiller, tusen takk for at du valgte å abonnere. Ok, hvor mange medlemmer har vi nå? Vi har Jeg har fått mange i dag, ass. Jeg har hatt psyko mange. 1, 2. Du, ikke prøv deg, Custly Gaming. Det burde være sånn at jeg... jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Ok, nei, nå må jeg ta og slette noen venner her, fordi dem kommer... Jeg får accepte dere senere, for dere kommer til å prøve å joine. Hva? Jeg er på private? Åja, jeg er invitet av deg, ja. Wow. Ja.
For å lindre irritert hud etter barbering. Så vi gjorde barberhøvelen snillere mot huden, men I Gillette Skin Guard Sensitive. Den har en unik beskyttelse mellom bladene som designet for å redusere.
We'll be right back.
Hei. Her er pakken din. Endelig. Surprise! Biltema har varehus i hele Norge, nettopp fordi vi vil være der du er. Thank you.